Alex. Ivar. Og vi skal anmelde filmer. Jeg synes det har vært veldig bra at man faktisk har hatt en videoblogg som har gått gjennom interessante filmer og historien på en lett fortalt og veldig underholdende måte på norsk. Vi har selvfølgelig et knippe med utenlandske kanaler som tar opp litt obskur film, men det har vært lite med norsk, så når filmjankene dukker opp, da var det jo jævlig artig. Jeg er Alex. Jeg er Ivar. Og i dag skal vi snakke om Topp 10 spagetti-western. Chud. Massacre at Central High. Flash of the Ninjas. Himmel og helvete. Hard Ticket to Hawaii. That's right! Jeg synes de kjempeflinke. Så har de entusiasme for kultfilm. Det er ikke så veldig mange som snakker og skriver om det her i landet. Og de graver jo opp veldig mye obskurt og er veldig ildsjeler når det gjelder oppmerksomhet rundt filmer som egentlig ingen andre vier oppmerksomhet. Vi skal nå, bare for faen, reise på ei flåte i 2 uker. Samtidig så skal vi også da gi dere våre topp 10 kannibalfavoritter. Italienske da, vel å merke. Du hørte Alexander Sirgstad og Ivar Fallet i Filmjankarna. Härligt med människor som är så dedikerat. Det var tydelig at det her var karer som virkelig brydde seg om disse sære greiene som ikke mange av oss tenker på og ser. I discovered that Film Junkies had reviewed this movie American Hippie in Israel. Jepp, fra 1972, regissert av en kar kalt Amos Sefer. We had a really cool show that was like really well put together, and I learned a lot watching your show. De toucher innom veldig obskure ting, men det er obskure ting som veldig mange av oss, særlig liksom den nye sånn unge generasjonen filmskapere, er veldig opptatt av. Da. De som har vokst opp med VHS på 80-tallet. Alexander tror jeg at jeg møtte på en fest et eller annet sted i Lillehammer. Men vi var begge studenter på film- og fjernsynsvitenskap. Og vi hadde jo begge langt hår, og så mener jeg husker Ivar introduserte seg med den klassiske hører du på metal, eller? Og der hadde han jo rett, jeg hørte jo også på metal, og der startet praten. Og jeg skjønte jo fort det at Ivar var jo også godt over gjennomsnittlig opptatt av skrekkfilmer. Ja, altså, vi bodde vel på samme studenthjem. Så vi begynte jo å henge veldig mye sammen. Vi startet jo punkbandet Puke for Breakfast, og lagde også en rekke dårlige splatterfilmer sammen. Så vi startet tidlig et sånn kreativt samarbeid. Vi hadde jo mye felles der, ja. Begge glad i B-filmer og kanskje trashy film og italienske skrekkfilmer og så videre da. Altså, Ivar var en som jeg skjønte fort at jeg kunne se de dårlige slasher-filmene med. Det er ikke alle som har tålmodighet til det. Typisk, Ivar, er du med og ser The Forest fra 1982? Han suger mest sannsynlig, men coveret ser dritrått ut. Faen, er du med, eller? Og han bare, yes, of course. Og det var veldig takknemlig for å ha en kompis som jeg kunne se de dårlige filmene med. Ja, og vi så vel generelt mye B-film, egentlig. Vi hadde vel en diskusjon på det at det var en del artige YouTube-anmeldere. Altså på den tiden så var jeg kommet til et punkt der jeg begynte å se mer på YouTube enn vanlig lineær TV. Jeg var jo spesielt blitt fan av liksom Angry Video Game Nerd og The Cinema Snob. Og disse webseriene var jo også en stor inspirasjon for meg og Ivar når vi da sommeren 2009 bestemte oss for at fuck it, vi lager en norsk webserie om B-filmer. Så det var vel sånn det oppstod, tror jeg. Nightmares in the Devil's Brain! Nightmares in the Devil's Brain! De 3 første episoderne var noe rufsete, famlete greier, der vi prøvde oss fram. Og vi hadde jo ennå ikke bestemt oss for hva serien skulle hete. Ja, velkommen til en episode av... Så legger vi inn lyden av når vi har funnet navn på serien. Ja. Velkommen til en episode av... Og da vi brainstormet oss fram til navn, var det ingen tvil om hva vi skulle hete.
Folk følte vel egentlig med fra den første episoden, men der jeg føler vi liksom traff publikummet vårt skikkelig, det var vel med 4. episoden, hvor vi gjorde noe litt annerledes da. Sånn. Tirsdag 9. juni 2009 ved Smestad studenthjem i Lillehammer. De 2 studentene Ivar Nikolai Falle og Alexander Underhaug Serikstad hadde handlet chips og brus og var klare for å se en film. Filmen de skulle se var Chud. Chud var vel den første sånn eksperimentelle episoden vi hadde, hvor vi nærmest i sånn Dokument 2-stil forteller oss en påkjenning det var å gå gjennom og se denne filmen. Jeg trodde det her skulle være god underholdning, men vi var vel ikke kommet lenger enn en halvtime uti, før vi begynte å skjønne at det her var temmelig lavert. Etter dem føler jeg liksom kanskje publikummet vokste litt, og så har det jo blitt mer og mer etterpå da. Det var vel høsten 2009 så flyttet jo meg og Ivar sammen i et kollektiv. Et lite hus da i Bankgata i Lillehammer, der det var faktisk en badebasseng i hagen, som vi også brukte i sommerspesialen vår. Stua i dette kollektivet gjorde vi basically om til filmjunkene studio da. Vi skrudde opp arbeidslamper i taket, og brukte da den loslitte sofaen som rekvisitt. Det var der vi levde og ånda B-filmer på den tida. Ny sesong og nytt studio. Jeg er fremdeles Alexander. Jeg er Ivar. Hva skal vi ta for oss i dag? Hei, voiceover! Grindhouse. Hva faen? Igjen, det her vi bare tenkte, wow, cheesy med stor C. Hvilken innlevelse! Kick-ass, liksom. Og her bruker han jo barten som bumerang. Ja, det kan vi det. Skal vi gjøre det? Nei, det var en veldig produktiv periode. Altså det at vi hadde basically studio i stua gjorde at det var veldig enkelt for oss å bare sette opp kamera, skru på arbeidslampene i taket og filme en episode. Filmjunkien, heter det? Ja, nei, det var vel igjen på grunn av filmjunkiene da. Runar som drev skrekkfilmforumet på den tida. Han kontaktet vel Alexander og lurte på om vi ville være med å dekke den festivalen. Nei, altså I 2010 så var jeg og hjalp til på Oslo Fright Fest. Det var min første kobling til festivalen, og da synes jeg det var veldig positivt at man leide inn filmjunkiene slik at festivalen ble dokumentert. Og da fikk intervjuet blant annet Kristina Lindberg, den svenske skuespillerinna fra Thriller, en grim film, og ikke minst regissøren av Cannibal Holocaust, Ruggero Deodato. Jeg tror på Oslo Fright Fest i 2010 var første gang jeg oppdaget at oi, faen, folk har sett på filmjunkiene. Filmjunkiene? Ja, filmer dere for Fright Fest? Ja. Det var nok ikke helt sånn der Prebz og Dennis-tilstander over det, men den lille harde kjernen av B-filmfans i Norge, og spesielt av skrekkfilmfans, de fulgte med. Jeg begynte jo å kommentere på en del av filmjunkene sin videoer, fordi jeg synes det var jævlig kult da, at det var noen nordmenn som også gravde frem gammel drittfilm og lagde noe show av det. Så det falt jo i smak, og har jo fulgt det siden da. Fansen og horrorfansen i Norge generelt, det var meg fryktelig støttende. Møter du en som går med metall-t-skjorte eller en t-skjorte med Texas Chainsaw Massacre eller noe sånt, så automatisk så har det en connection da. When did you start to get into horror movies? Always. As a kid, and I'll tell you how. Let me try to. Famous Monsters. Famous Monsters of Filmland. And this is actually the cover of the second issue I bought, issue 104, with the fly on the cover. But the first issue I bought was 103 with Creature from the Black Lagoon. Vi er ute til samhold alle sammen, og jeg tenker jo at skrekkfilm er et bedre alternativ enn religion eller politikk. Det jeg liker med skrekkfilmsjangeren er at selv en dårlig skrekkfilm kan være jævlig interessant.
Altså, en dårlig dramafilm er jo bare dårlig, mens en dårlig skrekkfilm kan være ekstremt underholdende. Garbage Day! Oh my God! Ole, ole, ole! Go, go, go! Ole, ole, ole! Ole, ole, ole! Ole, ole, ole! Vi skal fortsatt ha et fokus på dårlig film her i Filmpolitiet. Gutta bak nettserien Filmjunkene kommer på besøk straks, og de spesialiserer seg på å anmelde dårlige filmer. Virker som dere har latt dere inspirere av B-filmer ved å hente inn både litt sånn fiksjon og fortellerelementer inn i anmeldelsene deres. Stemmer det? Ja, altså, det som var greia er at det blir fort kanskje litt kjedelig da. Tenkte vi at hvis vi bare sitter i en sofa og snakker til seeren, så vi tenkte kanskje at, ja, hvorfor ikke gjøre noe mer rundt det da? Vi har lyst til å gjøre det litt uforutsigbart, sånn at seerne aldri helt vet hva de får av oss i Filmjunkene. Wow. Hva skjer det der? Faen. Vi lagde jo for eksempel en 4-episoders julespesial der vi jakta på den filippinske Rambo-parodien Johnny Rambo Tango. Johnny Rambo Tango? Og så har du Topp 10 Spaghetti-westerns der vi reiste ut i ødemarka, og som egentlig var en byggeplass i Lillehammer i nærheten av Fåberg, der vi anmeldte våre Topp 10 Spaghetti-westerns. Vamos, amatør! Compañero! Så har du Topp 10 postapokalyptiske filmer der studioet vårt blir rasert av en atombombe, og meg og Ivar er ute i radioaktiv ødemark og leter etter den norske VHS-en av Sweetwater. Men denne episoden der vi tok det eksperimentelle hakket lenger, må jo ha vært Blodrød jul. Og her har du han, Blodrød jul, norsk slasher fra 1985. Ivar, hva handler egentlig Blodrød jul om? Ja, altså det her, du kan på en måte kalle det en litt sånn Lasse og Geir møter Silent Night, Deadly Night. Pizza til jul. Jeg skal gi deg pizza, jeg. Nei! Nei! Blodrød jul i den juleepisoden. Jeg synes det er også jævlig bra laget, og i tillegg så var jeg en stund trodde at det faktisk var en ordentlig film. I 1995 så lagde jo Peter Jackson Forgotten Silver, som er en sånn her mockumentar der Peter Jackson selv liksom har funnet noen filmruller etter en glemt filmpioner. Alt var jo satt sammen som en oppriktig konvensjonell dokumentar, og han lurte jo folk trill rundt med denne dokumentaren, for folk trodde jo dette var en ekte filmpioner, og bare sånn, oi shit, nå må vi skrive om filmhistorien. Så det var jo en av hovedinspirasjonene mine når vi lagde Blodrød jul. For da var jo ideen min da at vi rett og slett anmelder en norsk glemt slasherfilm fra 80-tallet, som da ikke eksisterer, men vi filmer scenene selv. Vi filmer alltid full HD først, liksom. Ok, kamera går. Action. Og så kverna vi det ned da, gjennom VHS-spiller, så vi fikk den der skittende looken på plass da, til slutt, sant? Så ble det postdubba etterpå. Skal du ha ekstra ost på den, eller? Altså her i Norge så har vi jo nesten ikke noen skrekkfilmtradisjon fra før tidlig 2000, liksom. Du har De dødes skjerm fra 50-tallet, Klokker i måneskinn, og så en rekke litt sånne der underground lavbudsjetts, ofte amatørfilmer og sånt. Men jeg har alltid drømt om at det fantes en norsk slasherfilm fra 80-tallet. Hvor fantastisk har det ikke vært? Det virket som om vi klarte å få til noe der, da, fordi at folk trodde jo det var en ordentlig film fra 80-tallet. Folk lurte på hvor de kunne få tak i den filmen og greier etterpå, da. Jeg hadde sett episoden om Blodrød jul, og skjønte etter et par gjennomsyninger at dette her var da en fake film. Vi hadde holdt på å skrøte veldig av at vi skulle lage Norges første juleslasher. Når jeg fikk kontakt med Per Ingmar, og så klipp fra Over hele jul og ble forklart om prosjektet, at jeg tenkte jeg skulle spille han et aldri så lite puss, som han pleier å kalle det for. Og så ble vi kontaktet av Kai Olsen, som informerte oss. Det er blitt laget en juleslasher i Norge allerede i 1985. Det heter Blodrød jul, og så sendte han oss en link til episoden med Filmjunkiene. Og vi så gjennom den og fikk fullstendig panikk, og bare sånn, shit. Hei, noen har gjort ideen din før, og han ble jo helt lamslått. Og til og med begynte å kommentere med at
likhetstrekkene. Det var da noen som hadde et handicap i filmen. Det var folk som var utenfor samfunnet som hadde en fest, og deretter ble massakrert. Så det var veldig gøy, og Per Ingvar ble jo veldig overrasket når jeg forklarte etterpå, når han etterpå skjønte at dette var en fake-film. Der ble jeg ganske godt lurt. Så det var det første vi så av Filmjunkiene, og så begynte vi liksom å se de andre episodene. Jeg likte det veldig godt, og jeg har vært fan siden. Klart, jeg var veldig stas den julekavalkaden når vi ble nevnt. Det er klart, og jeg tror denne episoden her blir veldig bra. Ja. Velkommen til Filmjunkiene. Velkommen. Jeg er Alex. Jeg er Ivar. Og i dag skal vi snakke om en film fra Israel. Det skal vi. Vi snakker om American Hippie in Israel. Et av de store høydepunktene med Filmjunkiene for min del var i 2011, for da poppet det plutselig opp en e-post fra Bob Murawski. Jeg husker at Alex løp ned trappa, og bare, jeg har fått mail fra Bob Murawski. Og jeg bare, what? Bob Murawski, liksom. Klipper på filmer som Army of Darkness, Spider-Man, vant Oscar for The Hurt Locker, og ikke minst så er jo han mannen bak Grindhouse Releasing. Sage Stallone, who was my partner, passed away unfortunately a few years ago, but he was great, and he came up with the idea of Grindhouse Releasing, and I had always wanted to distribute movies as well, so he was going to Rome to work on this movie called Daylight with his dad. Sylvester Stallone was Sage's dad. He starred in this movie Daylight, and Sage had a part in the movie. And he said, yeah, when I'm over in Rome, I'm going to try to get some movies. So let's start putting out movies. You know, let's get putting out these movies that we love. Because at that point, like these movies like The Beyond or, you know, Cannibal Ferox or most of the Italian horror movies never really had good releases. They were always butchered in the US, you know, so the idea was to go back to the original negative and do like A+ studio level releases for movies that nobody cared about. For folk som kjenner til denne filmen, har dere sikkert sett traileren som ligger ute på YouTube. Ja, og det er sikkert mange som kanskje har kommet over den gjennom Grindhouse Releasing. De skulle jo da gi ut American Hippie in Israel på Blu-ray. Grindhouse Releasing always likes to have a lot of bonus materials, you know. And then we found your show, and I thought it was great because you guys were really into the movie and you had a really cool show that was like really well put together, and most importantly, like you guys really were not only passionate about the movie, but like really discussed it and really responded to it in the proper way, not just like ridiculing it, but thinking it was like a really cool unreleased movie, not just like a joke. I guess somehow I figured out how to get a hold of you, and Han lurte jo da på om, hei faen, vil dere være med som en easter egg på Blu-ray-utgivelsen av American Hippie? But I just thought it would be a great bonus to have on the release, and I said, hey, can we put it on our release? And you were fortunately agreed. Yes! Dritfett. Ja, altså jeg mener, det var jo stort. And people loved it on our release. So thanks for that again. I mean, it was like great that you guys allowed us to do that. Og Alex har jo fått ganske god kontakt med Murawski igjen, noe som er utrolig artig, og som kanskje igjen ikke hadde skjedd da hvis vi ikke hadde startet med Filmjunkiene. Så det er jo utrolig artig. Og han har jo også blitt med og hjulpet meg med dokumentarfilmprosjektet jeg jobber med nå, Norwegian FX. I mai 2019 så var jeg jo i Los Angeles, filmet intervju med Gunnar Ferdinandsen, norsk gammel effektmaker, som har jobbet med Rick Baker og Robotine på filmer som The Thing, Ghostbusters, Robocop og så videre. Da var vi hjemme hos Rick Baker og filmet et intervju der. Og der hadde vi faen meg med Bob Murawski som prodas. Så han var sjåføren for oss den dagen, og introduserte han jo også for Bredo Greve, og han digget jo Filmrebell-dokumentaren. Filmjunkiene har jo ekspandert. Det har vi. Vi har blitt et produksjonsselskap. Det har vi faktisk, og vi jobber nå med en dokumentar om en gammel norsk filmskaper som heter Bredo Greve. Yes, nå er vi på vei til Bredo Greve i Sverige. Det er vi. Tenker jo å gi en liten gave til Bredo også. Blir konfekt. Det er kjøpt i Swings for 100 eks baki, så kan vi ha vin for 200 kroner, eller whisky eller noe tilsvarende på Polen i Sverige. Ja. Filmjunkiene er i gang med produksjon. Filmjunkiene on the road. Yeah! Vi har jo gjort for flidig å grave fram obskure filmer, og ofte er det den der skattejakten. Det å måtte dra ut i verden og dra til rare steder for å få tak i og få sett
obskure filmer som du ikke bare kan få med et tastetrykk på Netflix, liksom. Det den følelsen som har vært en av drivkraftene for min del med Filmjunkiene, og en av drivkraftene bak Bredd og Greve-prosjektet. Så satser vi på å få sett Heksene fra den forstenede skog og Elle Yukon. Ja. Asfaltjungelens sønn. Så hva stemningen, folkens? Den spent. Ja, det er spennende. Jeg gleder meg. Jeg ble litt nervøs nå i stad, men... Ja, nei, det blir alltid det. Det er spennende. Filmene hans var jo ikke heller tilgjengelig på DVD, og heller ikke tilgjengelig på VHS. Så for å få sett filmene hans, så måtte vi rett og slett reise hjem til Bredd og Greve selv og se filmene på 16 mm i stua hans. Jo, det finnes vel noen flere kopier, men det er ikke mange. Ja, ok, så dette er en av de få, altså. Ja. Som... De lever i samfunn, men underordner seg aldri. Så første gang vi så Heksene fra den forstenede skog, var jo på 16 mm i stua til Bredo. Og jeg tror det står som en av de mest sjelfulle, fete filmvisningene jeg har hatt. Hva var der, Ivar? Her har jeg originalposter fra Heksene fra den forstenede skog. Yes, signert av godeste Bredd og Greve. Og det her gikk jo over all forventning, det besøket her. Etter det så skjøt jo det prosjektet fart. Jeg synes det med at Filmjunkiene produserte da Bredd og Greve-filmer var en naturlig evolusjon. Det med at man kunne da gå videre, og ikke minst spesielt med at det ble da man fikk et dypdykk inn i den litt glemte delen av norsk filmhistorie, som er den uavhengige produksjonsdelen. Og så det litt sånn i Filmjunkiene ånden, sant? Med undergrunnsfilmskapere og outsidere som lager film og sånne ting. Har du både regi, animasjoner, deler av foto, manus og ikke minst klipp. Og klippeprosessen på den filmen var lang og tung. Men etter 3 år så var filmen klar i 2014. Filmskaper Bredd og Greve var en av våre få filmrebeller. Nå aktualiseres han i en ny dokumentar. Og jammen var vi ikke også på Kveldsnytt med den filmen. Har den jo på DVD her en plass også, tror jeg, ellers... Skal vi se. Jeg synes den veldig både underholdende og opplysende. Filmen satte vi opp året etterpå på Oslo Fright Fest, og det ble jo en film som ble veldig godt mottatt. Yes, da vi på Gausdal. Visst nok like ved der Carl August bor. Yes. Her nummer 6, og han skal bo i nummer 8. Carl August. Han gikk i klassa mi på film- og fjernsynsvitenskap. For å si det sånn, de som har gått på høyskolen i Lillehammer rundt sånn 2007 til 2012-13, I don't know, de har sett Carl August, for han umulig å ikke legge merke til. Fordi han har jo ofte bandana på seg, pilotbriller, skinnjakke eller skinnfrakk. Han ser ut som han har tatt en tidsmaskin fra 80-tallet. Han så gjennomført 80-talls. For meg så var det støtt vært det jeg har på meg og slik jeg på utsida en refleksjon på det jeg egentlig føler på innsida og støtt har følt. Jeg har sett på Filmjunkiene etter at jeg traff Alex på Norstad. Vi drev begge med telefonintervju på den tida, og jeg satt ved siden av han. Han har trykket ut noen kultfilmsiden til filmmagasinet. Jeg tror det var noe spagetti western eller noe slikt. Det var noe med Franco Nero. Det Rambøll sine kultfilmsider? Jeg bare, yes, faen. Hva synes du om Franco Nero? Ja, din favoritt giallo-film? Jeg bare sånn, yes, vi snakker samme språk her, så jeg skjønte jo at Carl August så klart var inne i veldig mange av de samme filmene som oss. Og da fortalte vi om Ivar og ungkarsreiret dømmers i Lillehammer, og at de drev en videoblogg på YouTube som heter Filmjunkiene. Han kom jo på besøk, og jeg tror han lånte vel omtrent hele filmsamlingen min på et punkt. Og det var steget videre, føler jeg, i vennskapet. Samler du på VHS? Ja, jeg gjør noe det. Hei. Har du mye VHS, eller hvordan det? Tja, hvor mange har du da? Godt over 1000. Ok.
Vi fant jo fort ut at vi måtte jo dra hjem til denne fyren, for vi skjønte jo han hadde en gigantisk VHS-samling. Skulle jo filme det i My Natural Habitat, hvis du skjønner hva jeg mener, slik jeg levde. Med skyskrapere til VS-bunker og liksom puppedammer på veggene og slik. Det ble jo til det som har faktisk blitt en av våre mest populære Filmjunken-episoder. Som dere ser på VHS-samlingen, så er jeg jo naturlig nok begeistret for episode 39, som omhandler VHS-junkiene. Jeg likte veldig godt den episoden, VHS-junkie-episoden, der det får å lete etter Johnny Rambo Tango 2. Han har visst nok da en kopi av Johnny Rambo Tango 2 også, som vi er veldig gira på å kjøpe da, og få tak i. Jeg mener, jeg husker spurt om du hadde kjøpt den, Johnny. Nei, jeg har aldri hørt om denne Tango 2. Nei, jeg har aldri hørt om den. Så hele denne gjennomføringen med å skape en egen mytologi rundt Alex og Ivar samt Carl August som denne her wildcardet som dukker opp på da disse skattene som aldri eksisterer, som Johnny Rambo Tango 2. Rettlurte køllnisser. Johnny Rambo Tango 2. Den færum forvrengte okskokan elder! Men folk spør ofte etter å ha sett den episoden om han fyren er ekte. Og da må jeg svare hver gang at ja, det er faktisk Carl August. Han er sånn. Og det er ikke bare å få tak i han fyren, for han har ikke mobil. Stemmer. Han er jo så å si umulig å få tak i. Ja, jeg levde jo på 80-tallet da som nå, egentlig. We made an episode about a VHS collector in the small rural town of Gausdal. And you and him have one thing in common. None of you owns a cell phone. And I used to be able to carry around a pocket full of quarters because I knew where all the payphones were. I always said, well, as long as they're payphones, I don't really need a cell phone. But now everywhere, it's like tougher and tougher to find a payphone. But, you know, it's like not having a cell phone. It's like not being on a leash. I don't know, I feel like a dinosaur, but at the same time, I also drive a 72 Mustang convertible that has an 8-track tape player. Oh, great. Yeah, so all the best music is like from that era anyway, right? So, but yeah, and I still am a firm believer in 35mm film. You know, people think that's outdated. Film is becoming like the new vinyl. I mean, people thought vinyl was like obsolete, but now people are realizing that, yeah, it actually does sound better. And a lot of people would rather look at it, watch an old, ratty, scratched up 35mm print than like a pristine, you know, DCP. Den der kjærligheten for fysiske formatet har jo vært veldig åndelig ett med filmjunkiene. Vi er jo spesielt fan av sånne gamle big box VHS-er. Jeg liker å ha en film i sammenhengen. Jeg vil ha en film å holde i og ta i. Den der følelsen av liksom disse svære coverene der coverarten kommer til pryd. Jeg vil ha en film der du kan lese bakpå, plassere den i hylla og være stolt av den. Lukten av gammel plastikk, det er så sjel. I think it was the first guy in the small town I lived in to have a VCR. I remember the first VHS tapes I ever rented were Lucio Fulci's movie Zombie and Andy Warhol's Frankenstein. Det hører til, det er masse obskure ting som ikke finnes på disk. Mye norske filmer blant annet som bare er ute på VHS og beta, og det er jo merkelig i 2019, men så er det. Jeg tror at fysisk format akkurat nå er på en måte viktigere og viktigere. Mangfoldet er i ferd med å forsvinne på strømmetjenestene. Når Netflix stenger tilgangen på film og fjerner sine, så her på lageret mitt er det aldri stengt. Du kan gå inn og hente en film når som helst. Det digitale markedet er jo flytende, mens når du først har det på en VHS eller en DVD eller blådisk, men da har du det jo, da skal det noen fysisk skade til for at det skal være borte da. I guess when the electromagnetic pulse hits and all this digital stuff is wiped out, I'll sell my film prints that I can run through a projector. And your 8-track... my 8-track tapes will still be good. In your car. Yeah, my records and my books. So, my old Famous Monsters magazines. Mitt mål med filmjunkene har vært å trekke fram filmer folk sjelden ser, og som er verdt å sjekke ut. Kort oppsummert. Det er den følelsen, den eksklusive følelsen, det er å avdekke sånne glemte filmskatter som har vært en av drivkraftene for min del med filmjunkene. Det har vært fryktelig moro, fått sett veldig mye film,
lært mye underveis. Vi har fått produsert en spillefilm, så det jo ikke sikkert den hadde eksistert, hadde det ikke vært for filmjunkene, faktisk. Noe av det kuleste jeg føler jeg har fått ut av dette prosjektet, det å komme i kontakt med andre likesinnede som genuint opptatt av disse her filmene som andre kanskje ikke bryr seg så mye om. Om du så liksom en Oscar-vinnende klipper i Hollywood, eller om du en VHS-samler fra Gausdal, faen, vi alle filmjunkier.